Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går. God ettermiddag, her er lørdagen 100 beltevåpning. Er vi? Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region, og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV som hadde en relativt sunn økonomi. By the cold and religious we were taken in hand, shown how to feel good and told bad. Riktig god torsdag, kjære Twitch-venner og andre som måtte finne på å dumpe innom på denne YouTube-kanalen. Jeg liker meg egentlig mye bedre på Twitch enn på YouTube. Selv om jeg har jo mye flere seere på YouTube, så ser de stort sett feil filmer. Hovedkanalen min, den har i snitt sånn 5-6 tusen avspillinger til dagen, så sånn sett så skulle jeg ikke klagt hvis de bare hadde sett de rette filmene. Selvfølgelig når det er på min hovedkanal, så har det... Uff, jeg var klippet meg. Så er det jo filmer som jeg selv har lastet opp. Det sier seg selv. Av forskjellige årsaker, de er TV-historiske og radiohistoriske, er vel stort sett grunnen for disse rare filmene mine. Og to av de som ligger på toppen, og det har de gjort i 2 år nå, og de har skaffet meg 3730 nye abonnenter på den kanalen på YouTube. Men det er altså de to filmene de ser. Og så er det en tredje film, som den har jeg heller ikke lagt. Jeg har klippet den sammen. Det er en venn av meg som har sendt meg opptagene som uredigerte mobiltelefonfilmer. Og så har jeg klippet disse opptagene som jeg fikk med sånn iMessage sammen. Bare klippet de sammen. Jeg har ikke egentlig redigert den. Så jeg kan ikke si at det heller er min film. Den ligger på tredje plass og blir faktisk svært så mye sett. Skal vi se, akkurat siste døgn er han sett av 763 personer siste døgn. Og så på 4. plass kommer det en film jeg ikke har lagt selv, og på 5. plass der, vet du hva det er, på 5. plass. Og når egentlig låget rundt 5. 6. til og med opp i 3. plass, helt siden jul. Tante Pose, kan du forstå at noen ser en julefilm nå? Jeg er sikker på at når det er så mange som har sett den filmen, at når julen endelig kommer, så forsvinner den vekk fra hele visningslisten. Bortsett fra det, så er det ikke sånn veldig spreket tall. Det varierer veldig hva for en film som ligger videre. Jeg ser det er en... enkel sang av ingenting, nei, av det pene band, Kjærlighetens vidunderlige gru, og så kommer Stavanger Ensemble, det er en video jeg har lagt, riktig nok, men jeg har ikke lagt musikken, men bildene har jeg lagt, det er herlige nye Stavanger. Ja, så kommer det litt sånn, så alltid ligger der ingenting i TVs studio. Den har vel låget inne på 10 på topplisten i evigheter. Egentlig så lenge jeg har hatt YouTube-kanal, og akkurat nå så ligger han på, akkurat på 10. plass. 11. plass ligger han Danny Bannock, som spiller, er ikke det han heter? Jo, jeg tror det, som spiller live på Playa del Inglés, veldig bra musikk. Og det er altså... visningstallene er det ingenting å si på, men de ser feil videoer. Dessuten, YouTube, hverken YouTube eller Twitch, har egentlig så mye verdi for ytringsfrihet.
Det er ikke det at det negativt for ytringsfriheten, for det veldig enkelt for hvem som helst å lage seg en konto og komme seg ut på YouTube eller Twitch. Eller Kick, som jeg også prøvde for første gang I går, uten at jeg kjøpte så mye av det. Jeg satt og så på Smooth Voodoo på Kick, men det var jo akkurat samme bilde som var på Twitch, så jeg spurte kaffer. Jo, det var mer folk som så på Kick. Ja, men da tror jeg begynner å streame på Kick. Ja, men der det mye mer trollskriven. Ok, det frister jeg jo ikke. Men på den appen jeg har lastet ned, jeg finner ikke ut hvor jeg skal trykke for å streame en gang. Jeg kan ikke finne ut hvor jeg kan skifte profilbilder eller noen ting. Så, men hvis det mye troll på Kick, så vil jeg jo ikke forske på det. Den filmen som jeg mest stolt av og mest glad I på YouTube, som jeg selv har lagt, den heter Spor I kropp, og det en utstilling med Vibeke Fuglesang Damsgaard fra H. Gamle Prestegård. Sist jeg sjekte, så hadde den I løpet av 14 år, ja, så han klarte å få ca. 35 visninger. Ja, han hadde... Nei, det var noe der omkring. Det var I hvert fall mindre enn 40 han hadde, og såpass mye mindre enn 40 at han sikkert ikke har kommet over det. Men det altså min favorittfilm, Vibeke Fuglesang Damsgaard, Spor I kropp. Fantastisk. Fantastisk. Så ligger det en versjon ute på YouTube som det ikke lyd på. Den har jeg prøvd å få slettet, men det får jeg ikke til. Men det I hvert fall, den du finner med vanlig søk, det jo med lyd, så skulle du være uheldig å få opp den der ikke lyd på, så bare prøv igjen. Du finner den med lyd. Jeg vet ikke hvorfor det ikke lyd på den ene, det noe galskap YouTube fant på I gamle dager. Da forbøyde jo Pink Floyd. I dag så støtter de jo Pink Floyd. Altså Pink Floyd jo så glad hvis du spiller det på YouTube, eller Twitch, eller sikkert på Kick også. Så det også en fantastisk god film, som også ligger alltid på tid på topplisten. Det også en utrolig god film. Men hvis jeg skal ta noe kredit for den, så må du vel ha tatt og rettet den filmen som den fremdeles eksisterer. For det var jo ingen som hadde en kopi igjen av filmen. Min kopi var dessverre på VHS, så... Sånn profesjonell kvalitet det jo ikke på den YouTube-opplastningen, men den ikke så verst heller. Og det en veldig god film, den heter Stavanger, en by I krise og vekst. Det kan jeg bare anbefale. Og så det også en veldig, den har faktisk litt visninger den, men den kommet opp I cirka ja, det 21.000 visninger I løpet av 14 år, så jeg ikke så veldig imponert det. Men jeg veldig skuffet over en film som heter 40 år på stranden. Historien om gamle Stavanger. Foreningen Gamle Stavanger, altså 40 år på stranden. Den sett 1200 ganger på 14 år. Kun 1200 ganger på 14 år. Den filmen dere skal se nå den filmen jeg har på YouTube som jeg... like på en måte best, men nei, jeg liker egentlig best å like en av mine egne filmer, så derfor så sier jeg Vibeke Fuglesang Damsgaard Spor I kropp den filmen jeg liker best. Men det ikke helt sant. Den filmen jeg liker best har jeg faktisk ikke lagt selv. Dere skal få se den nå. Den heter Luften for alle og handler om ytringsfrihet. Og den lagt lenge før det fantes internett, det vil si vi hadde internett. TV var faktisk den første stasjonen I hele Norge med internett. Men det kan vi fortelle om etter at dere har sett filmen. Så nå kommer Spor I kropp. Nei, det gjør det ikke. Det det som den filmen ville ha likt og sagt at det den beste, men strengt at den beste har ikke lagt selv. Det har noen studenter på høyskolen I Stavanger lagt. Her han. Luften for alle. Altså nå har vi jo kommet I en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da.
hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også. Ja, det så fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det var sikkert litt redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg vil til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøntal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk det. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal for dette. Du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi TV. Alle som kom til TV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen 700 beltevåpning. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, TV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten skyld å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg stevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på TV. En tilflukt for den utslåtte Evangeliesenter. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom TV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan du tro. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om
Vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punkten og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, det kommer aldri noen svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Ja. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Jeg har noe å holde på med for det. Og så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere, at det er helt utrolig. For det produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, det er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis, det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, nei det var TV 2. Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, vi har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at vi ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn, i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det vondt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så
Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at jeg blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. Så grunnlovens paragraf 100 refererte jeg til. Jeg kan referere til grunnlovens paragraf 101 som sier at citat ytterligere innskrenkninger av næringsfriheten må, for jeg sier må, det står bør i grunnloven, men når det står bør, så skal det altså leses som må. På dagens moderne språk. Så en gang til. Ytterligere innskrenkninger i ytringsfriheten må ikke finne sted for fremtiden. Og fremtiden det da altså for eksempel 2000, det altså 1815, det ville være i fremtiden, for dette ble skrevet i 1814. Så det gjelder fremdeles altså innskrenkninger i næringsfriheten. Altså konsesjonsregulering. Det er ikke lov. Det er ikke lov å drive med konsesjonsregulering. Det skal ikke være innskrenkninger i næringsfriheten. Er det forstått, norske politikere? Men så har de også FNs menneskerettighetserklæring, artikkel 19. Jeg må klare stemmen før jeg tar den, for den er... Det er viktig. Enhver har rett til menings- og ytringsfrihet. Denne rett innbefatter retten til å søke, meddele og motta et hvilket som helst form for budskap eller meddelelse. Merk det, hvilket som helst form for budskap og meddelelse. Gjennom et hvilket som helst meddelelsesmiddel. Hvilket som helst meddelelsesmiddel, og uten hensyn til landegrensene. Så er det slutt. Altså, det å forby alle å gå og kjøpe sin egen radio- eller tv-sender og bare sette opp den og begynne å sende linær tv, er faktisk brudd på FNs menneskerettighetserklæring artikkel 19. Altså, alle har rett på å ha sin egen radio- og tv-stasjon. Meg og andre ble fratatt vår rett til det av Åse Kleveland. Og derfor så mener jeg at det, så lenge at det er som politisk oppvask nå, politisk oppvask, altså herrene skal tas, alle skal tas, hvorfor skal ikke Åse Kleveland ta og stå direkte for sin korrupsjon? For det at det var korrupsjon, og yes, da, jeg har beviser på at det var korrupsjon, jeg har så mange papirer som impliserer Kulturdepartementet og statens medieforvaltning, diktat fra Åse Kleveland, det er altså, hun ville at avisene skulle styrke reklameinntektene sine, så hele plottet, det var forbi andre enn avisene, det vil si Stavanger Aftenblad, å drive med lokal TV for å beskytte avisenes inntekter. Det var det som var hennes årsak til å gjør det forbudt igjen i Norge. Altså, vi kjempte jo en voldsom kamp med. Vi drev med piratradio og faktisk også pirat-TV i kampen mot NRK sitt monopol på kringkaste. Altså, linær TV har den fordelen at folk må se hvis de vil se. Mens på YouTube, der spoler du forbi det du ikke vil se, og så får du ikke med deg halvparten av videoen, altså... YouTube opererer med at i snitt så blir videoene deres avspilt i 23 sekunder. Når jeg har sjekt statistikken på mine, så er det noe heldigvis litt bedre enn det. Men altså, ikke sant? Altså, 23 sekunder, det er den oppmerksomheten en gjennomsnittlig YouTube-video får. Mens på Twitch så kan det jo være i timesvis, og folk er jo like interessert og fyller med og sånt. Så Twitch er mye bedre. Veldig glad i dere å se på Twitch.
Hvis du er her bare på YouTube, ikke er på Twitch, så lag deg en Twitch-konto og følg TV Sindre og følg TV Arel. Og mange tror at TV Sindre, han jo aldersmessig så kunne han jo vært det, at vi I familie, som far, sønn eller et eller annet I den retningen. Nei, det vel bare det at vi faktisk har en god dialog. Så folk som tror, ja, de må jo kjenne hverandre godt. Jeg har faktisk aldri truffet TV Sindre, så rent fysisk. Jeg har bare hatt nettkontakt med han. Så, sånn det. Bare for å avklare den misforståelsen. De fleste misforstår ikke det, men det kommer alltid noen spørsmål. Så nå vet dere det. Nei, TV Sindre, det han som har fått meg til å starte på Twitch. Og du kan tro han master, å du må komme deg på Twitch. Hver gang med chatte, og så må du lage deg en Twitch-konto. Og så chatte vi videre, nei du må lage deg en Twitch-konto. Så snakket vi sammen på telefonen I bortimot 5 timer, og gjennomgående tema, det var, åh, så må du lage deg en Twitch-konto. Til slutt så sier jeg, ok da, da skal jeg lage meg en Twitch-konto, så du slutter med oss. Og her jeg da, og se, nå jeg på YouTube, men jeg på Twitch. Så har jeg også et lite problem på Twitch, det heter GoPro. Det den verste driten som har vært lagt I menneskeheten. Det gir veldig god kvalitet hvis du bruker det som et actionkamera. Sånn, fester det her I en hjelm for eksempel, og sykler rundt og sånt, og uten å streame, da funker det godt. Streame. Det burde være veldig enkelt. Du går inn på mobiltelefonen på den medfølgende appen som heter Quick, så trykker du at du vil gå live, og så trykker du Twitch, og så trykker du... Nei, du får ikke option. Det verker ikke. Jeg stiller ut med batteri av GoPro'en, inn igjen, restarter telefonen, prøver en gang til. Går ikke den gangen heller, prøver en gang til med av og på med telefonen, ut med batteri av GoPro'en. Så må du igjen, etter at du har tatt ut, så må du regne det opp I pannen sånn at det blir stående beint. Det I seg selv en liten operasjon, for det står beint. Og så prøver jeg igjen. Og så går det ikke, så må du gjøre det om igjen. For å ta ut batteriet, så må du ta av deg kameraet. Ut med batterier, så inn igjen og så på, og så må du bruke den der med preview-funksjonen til å aligne det, og forsøke igjen. Og det kan gå 20 minutter, det kan gå en halv time, og noen ganger så blir jeg så forbannet at jeg bare gir opp. Og noen ganger så får jeg det å verke, men da jeg så sur at det blir sure streamer. Så nå har jeg bestemt meg for det, at hvis jeg ikke får GoPro'en det verker på andre forsøket, Altså, jeg gidder ikke prøve 3 ganger. Hvis han ikke starter på andre forsøket, så blir det ingen stream. Og I går ble det ingen matstream, fordi at han ville ikke starte på andre forsøket, og jeg ville ikke ha en sur matstream. Jeg har jo en gimbal her, da. Så gimbal jo veldig greit. Ja, jeg har jo ikke noen telefonstående på, om jeg kunne tatt en av de andre telefonene. Men dere vet jo hvordan en gimbal fungerer. Den stabiliserer I alle retninger. Nei, han gjør ikke det. Han holder egentlig bare horisontalplanet, og så tar han vibrasjoner den veien. Men hvordan I all verden skal gimbal kunne ta vekk skrittene dine? Kanskje det. Altså, bildet står og hopper uansett. Det blir veldig ustabilt med gimbal. Gimbal veldig bra hvis du gjør opptak med en iPhone, så I tillegg har verdens beste billedstabilisering. Så får du et sinnssykt fint, stabilt bilde. Men det verker ikke på stream. Dessverre så gjør ikke det. Det verker ikke på stream. Så det eneste du kan bruke når du skal gå tur, faktisk en GoPro I trøyne. Og det så mange turer gjennom denne fantastiske romerske kulturbyen jeg har tenkt å ta. Men det bare problemet at jeg må ha... Jeg gidder ikke bli sur. Jeg blir så sur bare å tenke på GoPro'en. Ikke sant? Du merker at jeg blir forbannet bare på å nevne ordet GoPro. GoPro provoserende. Det dyrt, og det provoserende. Jeg kan ikke forstå hvorfor de selger så mye. Altså, det må jo være kjent at de ikke verker.
eller bruker ikke folk det til streaming? Altså, det er jo derfor jeg kjøpte GoPro, det var for å streame. Jeg har jo rett nok gjort en del opptak også, og har tenkt å fortsette med det. Men altså, jeg ville jo ikke kjøpt en GoPro hvis det bare hadde vært opptak. Da hadde jeg kjøpt et mye billigere kamera. Nei, det var den der streamingen som gjorde at jeg ville ha GoPro. For jeg kan ikke sette en iPhone i pannen. Jeg har ikke engang feste for det, men hvor skulle det sette ut med sånne svære ting i pannen? Synes det gale nok ut med GoPro-en, ikke? Derfor i all verden kunne du ikke bare hatt en linse diskret plassert på brillene. Sånn som Google Glass i sin tid hadde. Det hadde vært utmerket å streame med. Kunne du streame i sin tid på Ustream? Google Glass hadde en hurtigknapp her på siden, hvor du bare trykte på den, og så gikk det bare noen sekunder, og så var du live på Ustream. Senere når Livestream kom, så kunne du visst koble deg til de også, men da måtte du inn på programvaren, altså på mobiltelefonappen, og velge det. Som defaulten på den knappen, det var Ustream. Veldig fornuftig, men jeg har ikke sett noe sånt på markedet siden Google Glass forsvant. Det ble jo aldri noen suksess for øvrig. Du kunne aldri bruke de på YouTube, av en eller annen grunn. Jeg tror det er litt merkelig, for det er jo Google som eier YouTube. Det synes jeg var for søt. Det er ikke tenkt på, hva for all verden kunne du ikke bruke Google Glass på YouTube? Nei, YouTube hadde ikke streaming, det var sånn det var. YouTube hadde ikke streaming, det var derfor det var marked for sånn som Ustream og Livestream. Så kom jo etter hvert Google og ødelegge hele markedet for de andre streameselskapene. Og alt de har av historisk materiale som ligger der, det går jo tapt. Det blir slettet så mange tusen timer med verdifullt stoff at det er helt på trynet. Du skal oppleve sånt. Men jeg har jo opplevd av andre ting også. Altså, YouTube utkonkurrerte Revver. Hvor jeg var en stor Revver-stjerne. Jeg tjente mye penger på Revver. Jeg fikk en svær sjekk hver måned fra Revver. De var så fornøyde med mine videoer på Revver og visningstall og det hele. Men du vet, YouTube ble... Ja, de bestemte seg for Revver skal man ta knekken på, det klarte de. Så da forsvant det tusenvis av gode videoer og ikke hadde noen annen plass. Vine, de videoene var jo bare 6 sekunder, så det er klart, du laster ikke opp 6 sekunders videoer, det er andre plattformer enn en plattform som har det som format, 6 sekunders videoer. Og jeg lagde vel rundt omkring 3000 Vine-videoer på 6 sekunder. Mye arbeid det å lage en video på 6 sekunder. Det forsvant, det ble nedlagt, alt er slettet. Hva for VG? Jeg helt tatt startet med VG-snutter, det vet jeg ikke. Men de gjorde noe i hvert fall det, og jeg hadde en god del filmer på VG-snutter. En gang så ligger, det var fra påsken her da, så skriver VG på siden sin om påsken i Spania, og så legger de med min video fra VG-snutter som en demonstrasjon på hvordan påskefeiringen foregår i Spania med prosesjoner og det hele. Ganske fint redigerte video var det også, om jeg så må si. Og den fikk jo da sinnssykt mye visninger, for den lå jo på VG sin forside. Helt øverst på nettsiden deres, svært så lenge hele påsken igjennom. Men den også, og alle de andre VG-snuttene mine, ja, som sagt, jeg forstod aldri hva for VG i det hele tatt startet med VG-snutter, men hva for de sluttet, det var en enda større gåte, må jeg si. Jeg skjønner ingenting av VG akkurat der da. Det burde i hvert fall ikke slettet, de kunne beholdt det som var i det minste. Ja, for det at på et eller annet tidspunkt så kommer YouTube til å slette oss de også. Twitch, de sletter sitt, det er uka, men det vet vi at du har bare en uke på deg på Twitch. Kikk, det kjenner jeg ingenting til hvordan det fungerer. Jeg ser det går an å ta klipp og lagre ifra
andre sine streamer, uten at jeg helt skjønte hensikten med det. Jeg tok opp prøvelagret en bedre av en Smooth Voodoo I går, uten at jeg forstår hva jeg skal bruke den snutten til, eller, men ok. Det går I hvert fall an å gjøre det. Så kan jeg prøve å finne ut hva du skal bruke funksjonene til. Men jeg tviler på at jeg kommer å satse på Kick, for så vidt jeg forstod, så var det enda mer troll der enn på YouTube og på ja, Twitch også er det nok av troll, men på Twitch der har jeg I hvert fall innført en særdeles streng moderering, sorry about that, men det sånn det Så hvis du har prøvd å være med I chatten på Twitch, du kan få vite reglene mine da. Du må ha hatt din Twitch-konto I minst 6 måneder, og så må du ha fulgt meg I minst 1 uke, og så må du verifisere både e-mailadressen din og telefonnummeret. Så det vil si at hvis jeg blokkerer deg, og du vil plage meg igjen, så må du få deg et nytt SIM-kort. Det jo en liten barriere. Så det har redusert nett-trollverksomheten på kanalen min til et minimum. Men jeg vet jo at det kjekke folk der, som jeg veldig, veldig godt kunne hatt med I chatten. Chatten mener jeg vil gjerne veldig hattig med. Men jeg forstår jo også årsaken til at de ikke kan verifisere seg, fordi at enkelte folk kan ikke det. Det ville rett og slett vært litt sånn vanskelig for deg. Ja, altså, noen nødt for å beskytte sin identitet, og det forstår jeg. Men det betyr at det ikke går an å være med på min chat, og det synes jeg særdeles plagsomt. Og det på grunn av nett-troll. Det verste nett-trollet, det bor I USA, går under kallenavnet Koma. Og jeg trodde at han var en venn av meg, at vi hadde vært venner siden sommeren 1981. Men det helt tydelig det at han har aldri hatt interesse av noe vennskap, han har bare hatt interesse av mobbing. Han en supermobber. Og så har han lagt masse kanaler. Så har han en samarbeidspartner som jeg kaller for Punga. Så Koma og Punga, det de to verste nettrollene jeg har opplevd. De så frekke. Og så, jeg hadde jo på et eller annet tidspunkt tenkt at han denne Koma, han må jo snart begynne å be meg om unnskyldning. Skal vi være uvenner for all fremtid? Men I stedet for noen unnskyldning så bare fyrer han løs. Og nå har han brent alle broer, så vi kan aldri bli venner igjen. Jeg må si, jeg savner han. Jeg synes han var veldig kjekke. Men nett-troll, det søppel. Så Koma og Punga, det søppel. Bare søppel. Ja, jeg pleier alltid å spille en kjekke sang her I slutten av mine opplastinger til YouTube. Så jeg tror ikke vi skal gjøre noe unntak I fra den regelen I dag heller. Og ja, jeg tror vi hører på Skir og Bygge I dag også, jeg altså. Jeg synes den så bra. Bare hør på teksten. Jeg liker jo egentlig best Pink Floyd og god rockemusikk. Vel om ikke rock'n'roll, jeg synes rock around the clock, det helt forferdelig. Det jo slags verre enn disco. Eller det kunne vært Spotify-musikk. Altså den verste typen musikk jeg vet om, det Spotify-musikk. Det gjør det umulig å høre på NRK Radio, for innimellom alle nyhetene så spiller de Spotify-musikk I stedet for å spille vanlige gode rock utgitt fra 70, 80 eller begynnelsen på 90-tallet. Ja, for så vidt store deler av 90-tallet kan du si, men sånn etter 90-tallet så det vel egentlig bare Amy Winehouse som god nok til å kunne regnes med. Det ingenting av det nye som bra. Det lagt av computere, det lagt på synthesizer, og de bruker ikke skikkelig rockegitarer. Det helt forferdelig. Man gjør ikke heller postgjør og bygger så mye av det. Men hør på teksten og ha en riktig god dag, så håper jeg at jeg får til matstream litt senere I dag. Jeg skal ikke gi meg, men hvis ikke GoPro'en verker på annet forsøk, så blir det ikke matstream. Helt forferdelig dårlig det der med GoPro-kamera, altså.
Advart, hermed du advart mot å kjøpe GoPro. Ha en god dag, her altså på Kjær og Bygge. Fortøyt med kajen sitter Vidar I sin båt og venter på sin vennegjeng. De litt forsinket, men hva gjør vel det? Det nok ikke lett å finne frem. Hei og ho, og hei og ho. Det nok ikke lett å finne frem. Han invitert for det meste folk han kjenner, en baker og en veiarbeider, en ungdommelig prest og en dyktig lege. Vidar svært stolt av sine venner. Hei og ho, og hei og ho. Vidar svært stolt av sine venner. Han gleder seg til å komme ut på fjorden, ta en pils med sine venner under solen, fortelle stå historien fra. Bakeren har en kake I ovnen, og noe I veien med veiarbeideren. Kanskje presten måtte bistå en begravelse, og legen skiter ned en dårlig helse. Å hei og hå, legen skiter ned en dårlig helse. Vidar ser på klokken, to timer nå, og ennå ingen vennegjeng. De sa de skulle komme, alle så en. Tenker Vidar når han kaster for tøyninger. Hei og ho, og hei og ho. Vidar han kaster for tøyninger. Presten bistår I begravelsen. Bakeren baker kake, og veiarbeideren for alle aller mest I veien. Hei og ho, og hei og ho, og veiarbeideren mest I veien. If you don't have any art, you're pretty much lost. Carry on, carry on. Is there nothing really matter?
Kan noen være så snill å slå av internett?